President, Samferdselsdepartementet har gjennom denne proposisjonen lagt frem et forslag om utvidelse av innkrevningsperioden fra 2029 til, og frem til 2033, samt innføring av miljødifferensierte takster i Miljøpakke Trondheim trinn 3. I tillegg orienterer departementet om teknisk flytting av en bomstasjon og videreføring av bostedsfritak for stedene Være og Klett i Trondheim kommune. Stortinget vedtok trinn 1 av miljøpakken i 2009, trinn 2 i 2013 og trinn 3 i 2017. Gjennom Stortingets behandling av Prop. 1 S 2019-2020 for Samferdselsdepartementet ble det åpnet for bruk av bompenger fra trinn 3 til tiltak i kommunene Melhus, Malvik og Stjørdal. De tre kommunene er sammen med Trondheim kommune og Trøndelag fylkeskommune parter i gjeldende byvekstavtale for Trondheimsområdet. Miljøpakken er en del av denne. Det er et lokalt ønske om å utvide innkrevingsperioden i Miljøpakken trinn 3 frem til 2033. Og dette ble vedtatt av Trondheim kommune og Trøndelag fylkeskommune i mars i år. En mulighet for forlenging av innkrevingsperioden frem til 2033 fremgår imidlertid ikke eksplisitt av Prop. 36 S 2017-2018. Derfor må Stortinget samtykke i dette ifølge Samferdselsdepartementet. En forlengelse av innkrevingsperioden frem til 2033 kan ifølge beregninger gi et netto bompengebidrag på 2,9 milliarder i 2023-kroner. Disse midlene er forutsatt benyttet til fullfinansiering av Byåstunnelen, Brundalsforbindelsen 1 og 2 og Johan Tillers vei del 2. Alle prosjekter i trinn 3 av miljøpakken. President, Høyre støtter at bompengeselskapet Vegamot AS får tillatelse til å kreve inn bompenger for Miljøpakke Trondheim trinn 3 frem til 2033, samt at det innføres miljødifferensierte takster.